FKHs årlige julelunsj på Høvleriet, fullt hus, men en person mangler. Eirik Hornland, hvor er han? Jeg vet ikke om han er i Gdansk eller i Trondheim eller på stadion. Det går litt forskjellige rykter, men han er åpenbart på ønskelisten til Rosenborg. Det er spennende hva han bestemmer seg for. Det snakkes jo mye om at om Rosenborg nå vurderer Eirik Hornland, så har det gått langt ned på listen sin. Er du enig i det? Nei, jeg synes han er en veldig flink fotballfagmann. Han har strålende resultater bak seg. Han er en respektert og beundret trener. En fagmann som nyter stor respekt. Så det synes jeg blir sært. Men Rosenborg har måttet gjøre noen erkjennelser og si ok, vi fikk ikke det. Vi lyktes ikke med det. Og så må vi se på en annen måte og tenke på en annen måte. Og at Eirik Hornland er en lagbygger, en mann, en dyktig taktiker og en strateg som kan dette fotballfaget, det er det jo ingen diskusjon om, ingen tvil om. Så at Rosenborg kan klare seg utmerket med han som trener, når du ser hva Haugesund har fått til med Hornland, det er det ingen tvil om. Er det et stort tap for FK Haugesund om han går? Ja, det spørs jo hvem de får i stedet for, men jeg tror ikke Hornland kommer til å ta Rosenborg. Jeg tror han kommer til å være her, fordi han fortsatt har en del ugjort her. Han har en fenomenal sesong bak seg. Den beste Haugesund-sesongen noensinne, og jeg tror at han ser at dette laget kan vokse. Hvis det var sånn at de hadde gjort en makssesong, og det lå nedtur i luften, men jeg tror han føler han nettopp har startet på en prosess, og at den vil fortsette, og at det vil bli bedre i 2019 enn i 2018. Så jeg tror han kommer til å bli værende. Men hvis Hornland går til Rosenborg, hvem blir den neste treneren? Det må jo være FKH som da ser etter en erstatter som kan videreføre det arbeidet som har begynt. Nå har jo de Karl-Oskar Embaland i organisasjonen allerede. Og så kan de jo blåse liv i Jostein Grenhø eller se etter noe annet som er Bråtveit. Det er jo en kapasitet som har vist seg meget dyktig. Kanskje var han moden for vikingjobben da viking plutselig begynte å tenke annerledes. Så det er jo masse flinke fotballfolk i regionen her. Men Haugesund har jo en veldig tydelig identitet, en veldig klar måte å tenke og arbeide på. Så det er enklere for Haugesund å finne en som passer med deres mentalitet enn en sånn klubb som Start eller Viking eller Brann som tenker at nå må det komme en eller annen trollmann utenfra som skal forandre alt og få orden på denne gale klubben her, der ikke der er rot og fot i noe. Haugesund er jo en veldrevet og harmonisk klubb med en tydelig identitet, en tydelig plan, en tydelig filosofi, og det er mye enklere. Du vet ikke hvor Hornland er hen, sier du, men han pleier jo, altså alle kommer jo på årets julelunsj. Ja, når jeg som kommer fra Bergen er et fast innslag her, så burde jo lagets hovedtrener selvfølgelig være her, men jeg forstår at han hadde fått innvilget noen dager fri og ferie før jul, og skulle til Gdansk og endte på Rosen på Lerkendal. Veldig spesielt. Det betyr jo at han i hvert fall er nysgjerrig på hva Rosenborg har å tilby eller foreslå. Så han er nok vitebegjærlig og er nok spent på hva som ligger i korten og hvor langt Rosenborg er kommet i forskjellige prosessene og hva de eventuelt kan tenke seg å bruke han til. Så jeg forstår jo det. Men du har en god mistanke om at han ender opp med å bli i FKH? Jeg er 100% overbevist om at Eirik Hornland er FKH-trener i 2019.